den. Takk for det. Olav Mosvold Larsen, Avinor. Setter du fra... Ja, takk. Avinor, vi driver 45 lufthavner i Norge. Og vi er ansvarlig for flysikkerheten i norsk luftrom, enn så lenge. Prikkene på kartet, det er våre flyplasser og en helipad på Værnes. Torbjørn var inne på det. Det er veldig vanskelig å se for seg Norge i framtiden uten luftfart på kort og mellomlang sikt. Veldig, veldig vanskelig. Alle trafikkprognoser, nasjonalt og internasjonalt, peker i retning av fortsatt vekst i luftfarten. Vi kan diskutere hvor mye den kommer til å bli, men det blir fortsatt vekst. Den gode nyheten er at utslippene per setekilometer er redusert med 50% de siste 20 årene. Men det har ikke vært nok, for at trafikkveksten har vært større enn det energieffektiviseringen har klart å håndtere. Det må man gjøre noe med. Det er et problem for kloden, og det er et problem for bransjen, og de framskrivningene vi har gjort for Norge viser den samme trenden som Torbjørn viste for internasjonal luftfart. Altså, hvis man ikke gjør noe mer enn business as usual på energieffektivisering av flyene, så vil utslippene fra norsk luftfart fortsette å vokse inn i framtiden. Kan man diskutere hvor stort omfang av luftfart det skal være, og hvor stor trafikkvekst vi kan få, men uansett kommer det til å være fly i lufta i Norge de neste 40-50 årene, da må vi gjøre noe med utslippene fra selve flyene. Torbjørn snakket om biodrivstoff. Jeg skal snakke om elektriske fly. Vi har fulgt med på dette her i et par-tre år, sammen med Norges Luftfartsforbund, blant annet. Og det er ikke veldig lenge siden man ble omtrent idiotforklart. Ikke genierklart altså, men idiotforklart, når man nevnte batteri og fly i samme setning. I skyggen av at solcelledrevne flyet Solar Impulse fløy jorda rundt, så krysset en liten fugl fra Airbus, den engelske kanal, med en liten fransk pilot ombord. Det var en ganske banebrytende sak for oss, og et år etterpå, sammen med Zero, så fikk vi det flyet til Zero-konferansen. Det var veldig artig, og dere kjenner kanskje følelsen av endelig snakke med noen som forstår dere. For å snakke med ingeniørene fra Airbus, det var utrolig givende å få et innblikk i hvordan de tenker fremover. Det var veldig, veldig spennende, og det gjorde at vi ble ganske styrket i troen på at her er det muligheter som man før ble latterliggjort for å snakke om. Og merk dere navnet EFAN, som det flyet het. I kjølvannet av disse flyvningene så er det en enorm industri på å oppstarte bedrifter som vil produsere elfly. På grunn av tidsbegrensning kan jeg bare snakke om det jeg tror kanskje er de muligens viktigste initiativene i dag, og de er backet av henholdsvis Boeing og Airbus, to av verdens to desidert største flyprodusenter. Boeing og det amerikanske flyselskapet JetBlue finansierer et oppstartsselskap som heter Zunum Aero. Og det er ganske riktig regn i Lofoten dere ser bak her, og det er ikke noe vi har manipulert inn, det har de gjort selv. Og det er faktisk sant. De planlegger å ha det de kaller en flying testbed i lufta i 2019, 12 passasjerer, og en ferdig fly som muligens vil ligne på dette her rundt 2022. Hele elektrisk rekkevidde på cirka litt i underkant av 200 kilometer, til å begynne med, og med en rekkevidde for lenger, eller en hybridvariant, som vil kunne ta deg opp mot 500 kilometer i 2022. Det gjør at man kan dekke ganske store deler av det norske kortbanenettet, hele elektrisk, og ved behov med en rekkevidde for lenger. Og det er faktisk mulig med dagens teknologi. Vi har gjort noen regneøvelser på det, og for eksempel Bodø-Sandnessjøen kan man fly med dagens teknologi. Ikke at jeg har prøvd den da, men sånn på papiret så er det helt mulig. På sikt fra 2025 snakker vi om en batterielektrisk rekkevidde på 500 kilometer, 50 mil. Da rekker man hele Sør-Norge og Stockholm, København og litt lenger. Derfor mener vi at det er ikke helt koko å snakke om elektriske passasjerfly i norsk luftrom mellom 2025 og 2030. Det kommer jo an på selvfølgelig mye mer enn bare Avinor og Norges Luftfartsforbund og Zero og SAS og videre. Det er mye mer som skal til, men teknologien vil sannsynligvis være der. Jeg nevnte Airbus innledningsvis og EFAN. Dette var det prosjektet de ingeniørene snakket om. Tidligere i uken ble det lansert. Airbus har lenge snakket om 100 passasjerer, 1000 kilometer innen 2030. Dette er testbedden de skal bruke. Det er et samarbeid mellom Siemens, Airbus og Rolls-Royce.
kjente navn for de fleste. De skal bruke en BAE 146 for de som er flyinteressert. Det er en engelskprodusert maskin med ca. 100 passasjerer, men som har fire motorer. Da kan de teste en batterielektrisk, hybridelektrisk motor sammen med tre fossile. Det skal de gjøre først, og så skal de utvide til to elektriske motorer, og så skjønner dere resten. Så målsettingen da, er at man skal kunne nå 1000 kilometer i 2030. Og da rekker man faktisk ganske langt fra OSL, for eksempel. Ikke helt til London, ikke helt til Paris, men et temmelig godt stykke. Hva er potensialet i Norge? Vi vet at vi har et helt unikt nettverk av lufthavner. Og vi tror at det er ganske godt egnet for de første passasjerflyvningene elektrisk. Og det er ikke mange andre land i verden som har så tetthet av flyplasser, særlig sånn som i luftlinje da. Oslo-Bergen for eksempel er 324 kilometer, sånn helt nøyaktig, men ca. 350 da, i praksis. Så det er jo godt innenfor veldig mye av det vi snakker om her. Og for ikke å snakke om kortbanenettet, hvor det allerede, som allerede trafikeres med ganske små fly. Vi har allerede dette etablerte markedet for disse flyvningene, Widerøe, Fotruter. Vi føler at vi har veldig bred støtte i Stortinget og regjeringen. Og vi har noe som mange andre land ikke har, og det er 100% fornybar energi. Og jeg hørte at noen lo da jeg sa at det var ikke vi som hadde manipulert inn det bildet av regnet i Lofoten. Og det er faktisk sant, for det har Sunum gjort selv. Boeing og Sunum har vært på besøk hos oss. De var representert på Zero-konferansen igjen, og de kommer garantert tilbake. De har sett det norske markedet, og de er veldig interessert i hva de kan få til sammen med oss i Norge. Så flyprodusentene etterlyser en kunde og et marked, og vi har begge deler. I en perfekt verden så kan man se for seg at innenrikstrafikken i Norge og den regionale trafikken ut av Norge kan være helelektrifisert fra 2040. Det er optimistisk, men realistisk. Da kan utslippene fra bransjen reduseres ganske kraftig sammen med innfasing av bærekraftig biofuel. Men altså, fare for å bli idiotforklart igjen. Det er mye som skal til før vi kommer hit, men vi skal bare skissere hva som er teknologisk mulig. Det er veldig vanskelig å se for seg Norge uten luftfart, og vi må redusere klimagassutslippene. Det er hevet over enhver tvil. Vi i bransjen ønsker å gjøre vår del. Bærekraftig biodrivstoff er en viktig del av løsningen. Elektriske fly kan vise seg å være kerka porta, det som virkelig får det til å løsne. Og disse elektriske flyene kommer. Det ble nevnt, noen som rappet poenget. Forrige uke så annonserte vi at vi har bestilt et helelektrisk fly sammen med Norges Luftfartsforbund, Zero, SAS og Widerøe. Prøveflyvninger før sommerferien er målet. Takk.